Ja! Å, herregud. Banan! Hva skal du med bananer? Jeg vil ha banan! Det er ikke mer! Loka har spist meg opp! Har jeg bananer? Det er tomt! For faen! Vent nå! Her var det kaldt! Først så ser den bananer! Og nå skal den ta Xboxen! Kan jeg få godteri min eneste gang? Nå liksom? Nå? Hvorfor det? Det er tomt for godteri! Det er det ikke, det! Kan jeg få godteri nå med en gang? Jeg sa nei. Hvorfor ikke det nå? Fordi det er tomt. Det er i stua. Godteri, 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 godteri. Åh, kjeft. Så det